Jeg tenkte vi skulle begynne med denne her. For det viktig når vi snakker om helsetjenester og likeverd. For det å gi likeverdige helsetjenester betyr at folk må forskjellsbehandles. Og det det viktig. For sant, vi snakker ofte om at folk må likebehandles, og det blir så urettferdig hvis noen skal få noe annet enn andre. Men hvis vi skal snakke, hvis vi skal gi folk likeverdige helsetjenester, så må vi forskjellsbehandle pasientene. Noen trenger mer og andre ting enn andre. Og hvorfor det noen som bruker helsevesenet mer og bedre enn andre? Det det som vår bekymring. Og det det som da blir forskjellen på. Alle har muligheten til å komme inn på et fastlegekontor, men det ikke alle som bruker fastlegen sin like mye. Hvorfor? Og det heller ikke alle som får de tjenestene som de burde fra fastlegen sin. Hvorfor det sånn? Det ble varmt allikevel. Så. Yes. Ja. Det nok. Det nok nå. I love it. I love it. Ikke tenk på det. For det sånn at alle fylker i landet skal ha et pasientombud. Ikke nødvendigvis ett eget pasientombud, men alle innbyggere i alle fylker i landet skal ha tilbud om en pasientombudsordning. I Hedmark og Oppland er det et felles ombud. I Aust- og Vestalder er det et felles ombud fra 1.1.17. I Oslo og Akershus har det vært et felles ombud fra 1.1.15. Sånn at Oddvar og jeg, vi jobber både med alle i Oslo og alle i Akershus, det vil si sånn 1,2 millioner innbyggere som kan bruke vårt kontor som ombud. Åh, er det så nytt? Nei, nei. Det var da vi fikk Akershus. Ombudsordningen i Oslo er fra 1987. Den er skiftet navn, da heter vi helse- og sosialombud, og da var jo det som er annerledes hos oss enn de andre er jo at Oslo både er kommune og fylke. Sånn at vi hadde alle, og da er det sykehusen fylke, så vi hadde alt vi da, altså det høres jo litt feit ut, men vi hadde sykehusen, vi hadde alle kommunale helse- og omsorgstjenester. Og i tillegg så har vi fortsatt noe som ingen andre har. Vi har barnevernstjenesten i Oslo, og så har vi NAV sosialtjenesten i Oslo. Og så kom de til i de andre fylkene etter hvert. Oslo var veldig tidlig ute, men fra og med 2001 så måtte alle fylker ha, det står i loven, at da må alle fylker ha et ombud. Da var det to igjen som ikke hadde så langt, og da måtte de to siste også få. Og det kan jeg jo si til dere nordlendingene, at det ene som ikke hadde ombud, det var Troms. Og det var fordi rådmann mente at i Troms så gjorde man ikke noe feil på sykehuset, så det var ikke noe. Ja, men det var heldigvis for Nordland også. Ja, ja jo, men, det er sant. Men der gjør jo veldig mye feil på. Men det kan jo være du trenger unn innimellom du også, så ja. Nå har jeg bodd her siden 85, så det det trigger deg her med du er på. Det tror jeg ikke vi skal snakke om. Men dette det er litt annerledes da. Og dette finner dere på helsenorge.no, så finner dere masse informasjon, og dere får jo denne presentasjonen her. Så da er det bare å gå inn, og så kan dere gå rett inn på pasientombud i eget fylke. Så ser dere hvor de har kontorer, hvilke telefonnummer de har, og hvordan dere kommer i kontakt. Sånn at det blir greit etterpå. Vi har på en måte et toledet mandat. Vi skal ivareta den enkelte. Den enkelte bruker eller pasient kan bruke vårt kontor. Vi skal bidra til at folk får oppfylt sine rettigheter. Og for så vidt at de blir møtt på en skikkelig måte. I fjor hadde vi 6000 saker som omhandlet enkeltmennesker. På vårt kontor. Totalt i landet var det nærmere 20.000. 18.000 sikkert. Men vi har ganske mange av dem, som dere skjønner. De fordeler seg på de ulike tjenestene. Mange på sykehus, mange på NAV-sosialtjenesten, og stadig flere i den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Veldig få i barnevernet. Det kan jeg bare nevne. Altså, det er få barnevernssaker som kommer til vårt kontor. Ja, det er et godt spørsmål. Altså, vi er lite kjent. I en del barnevernssaker så blir det brukt advokat i det øyeblikket det blir snakket om mensbehandling. Men vi ønsker å bli bedre kjent, så nå er vi ute og besøker alle barnevernskontorene i Oslo. Snakker om oss og hvem vi er, og prøver å få kontakt med organisasjonene som har noe med barnevern å gjøre. Sånn at de kan spre informasjon. Og dessverre så gjelder det bare Oslo, ikke de andre ombudene i landet. Nei, de har ikke samme type tjenester. Det er Oslo kommune som har valgt å betale ekstra for den tjenesten. Vi er nemlig ansatt av bystyret i Oslo kommune. Vi er helt politisk uavhengig. Ansatt av flertallet av bystyret i Oslo kommune. De andre ansatte i helsedirektoratet i staten.
Og så har vi valgt å bli i Oslo kommune, det vi veldig fornøyde med. Og så kjøper staten pasient- og brukerombudsordninger for Oslo Akershus på Oslo. Og det kommunalt ansatt, ikke statsansatt? Nei, vi kommunalt ansatt, men vi gir både statlige og kommunale tjenester. Men vi står også fritt fra kommunen, vi kritiserer kommunen like mye som staten. Og det jo viktig, ikke sant? Det er ikke byråden i Oslo, Inga Marte Torkelsen, for eksempel. Det er ikke Inga Marte som min sjef. Det Marianne Borgen som ordfører som min sjef. Sånn at jeg skal kunne kritisere Inga Marte Torkelsen og Geir Lippestad, fritt og freidig, uten at jeg skal være bekymret for at jeg får lavere lønn til neste år eller miste jobben. Det er viktig. Jeg gjør det. Og det gjør vi. Ja. Og så får lavere lønn. Kan du gå litt nærmere med forhold til barnevernet, dere er involvert i barnevernet? Om jeg kan si litt mer om det? Ja, litt dypere, liksom, hva barnevernet sa. Så dere tar, du sa, også blitt barnevernet under dere, eller? Ja, nei, vi har ikke noe ansvar for barnevernetjenesten. Ja. Men hvis jeg får et brev i posten om at noen har meldt bekymring for at et av mine barn ikke har det bra, og jeg blir bedt om å møte barnevernet til en samtale, så kan jeg kontakte ombudet i Oslo, og så kan de diskutere med meg, hjelpe meg med rettighetene mine. Jeg kan være med meg på et møte hvis jeg ønsker det. Så vi kan hjelpe folk når de blir kontaktet av barnevernet. Når de blir kontaktet av barnevernet? Ja, virkelig. Og så har jeg lyst til å si motsatt. Jeg skal si mer om det, for det er samme måten vi jobber på i forhold til de andre tjenestene, så da vil du se hvordan vi jobber. Men jeg har bare lyst til å si, nå fokuserte jeg veldig på at som om barnevernet er noe som bare er vanskelig, men det er jo faktisk noen som tar kontakt også fordi de ikke får hjelp av barnevernet, men ønsker hjelp av barnevernet, ikke sant? Det er begge deler. Det er først der, og så er det der, og så tror jeg vi skal gå videre. Ja, et av deres mål er å forbedre kvaliteten i spesialisttjeneste og kommunale sosialtjeneste. Etter så mange år jeg har jobbet i den pasientombud, kan dere si at kvaliteten har blitt bedre enn tidligere? Hvorfor stiller jeg spørsmålet? Fordi det har kommet masse klager mot helsetjenester i Norge. Og vi har vitet hvis kvaliteten litt bedre enn tidligere. Det er et veldig, veldig vanskelig spørsmål å svare på. Fordi det som jeg tror er den største forskjellen, jeg har jobbet med dette i 20 år, den største forskjellen på de 20 årene er at det er mer åpenhet rundt feil i dag enn det det var før. Og åpenhet rundt feil, det kan jo få det til å se ut som om det gjøres mer feil nå enn tidligere, fordi vi snakker om det. Samtidig så tror jeg at hvis ikke vi er åpne, så får vi heller ikke bedre kvalitet. Så det henger veldig tett sammen, og jeg tror jo gjennomgående at vi har god kvalitet på helsetjenestene, men det er noen ting vi er dårlige på. Og der trenger vi et ombud, de trenger en fylkesmann, de trenger brukerorganisasjoner som maser på det hele tiden. Det er ingen av oss som klarer å snu på en måte, ingen av oss som alene klarer å sikre bedre kvalitet, men sammen så kan vi bidra til at vi holder fokus på det vi skal. Og det er viktig. Men det er vanskelig å se. Det er jo på en måte sånn man gjorde noen, man bestemte seg for en måte å se på hvordan er kvaliteten i spesialisthelsetjenesten, hvor mange er det som dør på grunn av feilbehandling i spesialisthelsetjenesten. Og så hadde man en egen måte å gjøre det på som heter Global Trigger 2, som gjorde at man tok et visst antall pasientjournaler, og så leste man gjennom de, altså døde pasienter, leste gjennom de, og så er det jo feil. De sa en ting som var veldig viktig, at å innrømme feilen, det var ikke sånn tidligere. Og så er en ting til, og det er at nå har pasientene mer de skulle ha sagt på behandlingsopplegget, og der kommer jo vi også inn og støtter pasientene når de ønsker å fremme sine synspunkter. Når jeg begynte som sykepleier i 1991, da hadde legen all makt. Da møtte du et helsevesen, og så kunne du ikke stille spørsmål. I dag har vi lov til å stille spørsmål, også ved behandlingen, og der bidrar vi også. Og det gjelder også alle typer helse- og omsorgstjenester også i kommunen. Du skal ha noe du skulle ha sagt i forhold til hvilken tjeneste. Før så bare tok du imot, og så sa du takk. I dag kan du stille spørsmål her også ved det du får. Og der har vi en viktig jobb å gjøre, og det har blitt mye, mye bedre. Men vi har fortsatt en lang vei å gå. Det er den første... Et spørsmål til, sa du. Sorry. Ja.
For det første så får jeg vite hvis er det offentlig eller privat? Offentlig. Ja. Og så, ja, det blir litt blanding her, vet ikke. Hvilket område opererer dere? Er det helse, sosialt? Vi kommer dit. Fordi pasient, det er litt generelt her. Ja, vi skal ta alt sammen. Vi kommer dit. Bare vent. Vi skal bidra til økt kvalitet, akkurat som du sier, ikke sant? Erfaringene. Sånn at alle de enkelthistoriene som kommer til oss, de tar vi med oss tilbake til tjenestestedet, og så forteller vi, pasientene forteller oss at her er det sånn og sånn. Dette må dere gjøre noe med. Det er ikke alltid de hører på oss og gjør alt vi sier, men det er på en måte en del av jobben vår. Og så står det der, vi har hele spesialisthelsetjenesten. Det betyr at alle sykehusene i hele landet er en del av det vi jobber med, en del av vårt mandat. Så hvis du er misfornøyd med noe som er knyttet til sykehuset i Norge, så kan du kontakte pasientombudet. Så har vi alle de kommunale helse- og omsorgstjenestene, og det betyr fastlegen, legevakta, brukerstyrt personlig assistanse, sykehjem, avlastning, hjemmesykepleie, praktisk bistand, alt du kan drømme om egentlig. Hvis du er misfornøyd, så kan du komme til oss. Og så har vi i tillegg, som vi sa i Oslo, NAV sosialtjenesten, den kommunale delen av NAV, og så har vi barnehagetjenesten. Og i spesialisthelsetjenesten på sykehusene har vi selvfølgelig både den somatiske delen, den fysiske, kroppslige tingene, og den psykiske helsevern, både for barn og voksne. Der alle kan henvende seg til ombudet. De aller fleste som kontakter oss er da enten pasienter eller pårørende. Men man kan også kontakte oss hvis, sånn som dere da representerer en organisasjon, og har noen som dere lurer på hvordan frisklivssentralene i Sør-Trøndelag tar ikke imot folk som ikke snakker norsk. Hva tenker dere rundt det? Kan man diskutere det med ombudet, og ombudet kan foreslå hvordan man kan ta det videre, og vi kan ta det med inn mot myndighet, ikke vi i Oslo. Vær så snill, ta det med ombudet i Trøndelag, Sør-Trøndelag. Vi får også spørsmål i forhold til, det er jo ansatte som synes det er vanskelig å kritisere egen kommune, og derfor spør, hva skal de gjøre for å søke om andre tjenester enn noen som er på dagsenter for eksempel, og ikke får tilstrekkelig hjemmetjenester. Der alle kan kontakte oss og få råd og veiledning, men det er sånn at hvis vi skal bistå i en konkret sak, da må den det gjelder kontakte oss selv og gi oss en fullmakt, så kan vi, da kan vi også gi fullmakten videre til dere, men vi må ha en fullmakt fra den det gjelder. Men det er sånn at alle kan kontakte oss, og så er det som Annelise sa, vi hadde 6000 henvendelser i fjor. Vi kommer tilbake til, men vi har 17 saksbehandlere på vårt kontor, sånn at det begrenser seg hvor mye vi kan gå inn i alle saker. Så vi velger selv hvor langt vi er nødt til å prioritere hvor langt vi kan gå inn i hver sak. Og så er det sånn at vi kan ikke instruere. Vi kan ikke si hvordan det skal være. Det er ikke sånn at hvis du har lyst til å komme til en undersøkelse på Rikshospitalet og ringer til oss og sier det må du hjelpe meg med, fordi at jeg mener at jeg skal ha den undersøkelsen. Det kan vi ikke gjøre. Jeg har fått en telefon fra noen som sa at du må ringe til fastlegen min og si at jeg skal ha den og den medisin. Ja, helt gjør det. Men du skal ha rett til å stille spørsmål til fastlegen din. Og så skal han begrunne hvorfor han ikke gir deg den medisin. Og så skal vi også kunne forklare deg, dersom du er uenig i det og mener at det er til fare for din helsetilstand, eller du har rett på dette, så kan du påklage enten få en undersøkelse av en annen lege, eller påklage til fylkesmannen. Det er sånn vi jobber da, gir vi informasjon om hvordan du skal få rettighetene dine. Men det er heller ikke noe at du kan komme til oss og si det at jeg vil at du skal gjøre sånn og sånn og sånn. Som sagt, vi vurderer selv hvor langt vi går inn i saken. Vi er ikke som en advokat. Og i mange tilfeller så er det veldig bra, for vi jobber på andre måter enn advokater. For det første så er det da billigere, fordi vi er gratis. Og for det andre så er vi mer opptatt av å løse dette ved hjelp av en god dialog. Og vi tror det på sikt hjelper både den det gjelder, og i tilsvarende situasjoner for andre brukere. Og så er det som Annelise også har sagt, vi er uavhengige. Det er ikke sånn at Inga Marte Torkelsen, som er byråd for helse og omsorg i Oslo, kan si det at nå skal ikke dere gå ut og kritisere det at vi legger ned sykehjemsplasser. Hvis vi mener at det er riktig, så gjør vi det. Men samtidig så, vi hører jo også på hva de har for en begrunnelse, og kan være enige i noe av det de sier, men er opptatt av den som virkelig trenger en sykehjemsplass, får det. Men vi er ikke opptatt av at vi alltid skal være sånn eller sånn. Var det litt oppklarende om hvordan vi
Hva slags kompetanse? Jeg vil gjerne ha litt ros, kan dere si at det var bra liksom. Ja. Første setningen her. Alle kan nevne seg til ombudet. Det vil si at alle dere må for eksempel ha asylsøkere som kommer og ber om hjelp. Ja, kan komme til oss og spørre, jeg er asylsøker, hvilke rettigheter har jeg? Så vi forklarer, du må bare henvende deg ditt eller ditt for å få hjelp. Vi kommer tilbake til hvordan vi har jobbet i forhold til det såkalte papirløse, de som da ikke har lovlig opphold. Der har vi et samarbeid med senter for papirløse, eller helsesenter for papirløse. Kan vi fortelle litt, vi skal ta et par eksempler derfra, hvordan vi har jobbet med det. Du kommer videre inn på det, på dette med at det er nordmenn, de som har bodd her hele livet, etniske nordmenn, de skjønner ikke alltid. Altså, moren min, hun har ikke oversikt over hvordan hun skal få innfridd alle sine rettigheter. Hun spør meg, men i forhold til onkeren min som trenger noen helsetjenester, og så skal de gå fram, og jeg tror jo at alle skjønner at de skal gå til søknadskontoret og søke om dette. Men det skjønner ikke alle. Og jeg skjønner at noen som ikke har vokst opp i det norske systemet, heller ikke skjønner det. Og det er da vi må ha tilbakemeldinger fra dere som da representerer veldig mange, og fortelle oss hvorfor går ikke innvandrerkvinner til mammografi på lik linje med alle andre, for eksempel. Vi vet at, altså det er en grunn til bekymring, enkelte innvandrerkvinner, eller grupper av innvandrerkvinner, har en mye høyere dødelighet enn etnisk norske, fordi de da blir oppdaget for sent. Men det er dere som må fortelle oss hvordan vi skal nå ut med informasjon. Og dere forteller også at vi kan ta dem inn til helsesystem og politikere. Og dere kan gjøre det selv. Og det som er en bekymring for oss, er jo at av de 6, i fjor var det 6000. Men vi er ikke så sikre på om det er de som trenger oss aller mest. Vi tenker at de som kanskje trenger en ombudstjeneste aller mest, de kommer ikke til oss. For vi kan like å si at vi er et lavterskeltilbud, men det krever noe å komme på et ombudskontor også. Så dere som sitter her, er våre ambassadører inne i disse miljøene for å fortelle om ordningen og for å fortelle at vi er et dårlig sted å gå. Ikke sant? Det er et sted hvor du blir lyttet til. Du bestemmer selv over din egen sak hele tiden. Vi gjør aldri noe pasienten ikke vil. Det er viktig å ha med seg. Det hender vi ikke gjør alt pasienten vil, men vi gjør aldri noe de ikke vil. Det er veldig viktig. Hvis det er noen som kommer til oss og forteller en veldig kritisk historie om et møte med en lege på sykehus, og vi mener at her er det grunn til å reagere, vi kan aldri referere til den situasjonen hvis pasienten da senere sier nei, jeg vil ikke at du skal snakke med legen. Vi tar med oss historien på generelt grunnlag, men vi kan ikke ta den enkelte stor. Og så bor vi der. Oi, det er litt lite. Dette er på Karl Johan. Der, ja. Veldig bra der. Rett under er dasslokket, uterestaurangen om sommeren. Og her hvor jeg står nå, er Stortinget. Dere sitter liksom på Stortinget og ser oss. Opp på oss. Vi ser ned på Stortinget. Ser dere? På en god dag! Yes. Rettviser vi gram da? Hva sa du? Rettviser vi gram? Ja, kan vi sitte på samme side som gram, bare litt høyere oppe. Lillegrensen Arbeidergata. Og der, ja. Over, han er i Lomlem. Under Lomlem, men han har flyttet. Han har flyttet, ja. Ja, men han var oppe. Helt riktig. Rett ved Bøklis. Opp over Bøklis. Ja. Det er ved siden av døra vår. Jeg skjønner hvor du er kjent. Jeg spiller deg opp. Ja. Vi hører deg opp. Jeg tror vi har rabatt der. Vær så god. Det er ikke et spørsmål. I forhold til det du har snakket om, kommunikasjon. Så her, så det er både TV og media. Men for oss her, så vet jeg ikke hvis dere har samme utfordringer. Så det kan hende at du treffer folk og sier noe, men fortsatt man blir sånn skeptisk eller får ikke komme. Så det må man kanskje via media. Ja, og vi prøver, vi jobber. Selvsagt, noen som kan komme og høre det vi kan si. Men jeg tror det aller viktigste er hvordan dere, når dere møter og dere sprer ord om oss, har med informasjon om oss. Jeg holdt foredrag for på en liten konferanse for personer med innvandrerbakgrunn. Og der var det en som kom bort og sa, jeg tar med meg den, for jeg har en tekstilbutikk på Grønland. Og der kommer de gjerne innom og lufter alle problemene sine. Kjempefint!
For der snakker de med hverandre på en annen måte. Jeg hadde aldri kunnet stå der og dele brosjyr innen den butikken, men hun kan gjøre det. Egentlig er det drosjesjåføren som burde hatt sånn informasjonsplatt om oss. Brosjyr kan stå på forskjellig språk. Ja, men vi kommer, vi skal gå videre, vi skal fortelle mer om hvordan vi gjør dette her. Vi er opptatt av å være ubyråkratiske, det er liksom en sånn, det er viktig for oss. Sånn at minst mulig papirer og lange skriftlige klagesaker, og mest mulig prøve å snakke med folk og komme frem til gode løsninger. Og det gjør vi med de som henvender seg, og det gjør vi med tjenestestedene. Og kan vi rydde opp i ting med å ta en telefon til sykehuset eller til en fastlege, så gjør vi det. Og så er vi med i møter. Der hvor ting har blitt vanskelig, så kan vi være med i møte sammen med dere og tjenestestedet for å prøve å finne gode løsninger. Vi tror jo at folk ofte er flinkere når de snakker sammen enn når de skriver brev til hverandre. For da blir det litt mer konflikt og litt mer avstand. Og så hender det vi er med i møter når ting går riktig galt. Hvis det har vært et dødsfall på sykehuset, eller fastlegen har glemt å sende videre et prøvesvar som gjør at pasienten dør, så hender det at vi er med i den type møter for å prøve å bidra til at man bedre kan leve med det som har skjedd. Og det har vi ganske god erfaring med. Vi bruker ikke advokat, men det hender jo at noen av våre brukere tenker at nå har de fått nok, ikke fått nok av ombudet, men nå har vi liksom gått så langt vi kan, og så ønsker vi å bruke advokat i en annen sammenheng. Gjennom dere eller den gangen? Nei, ikke gjennom oss. Nei, og vi dobbeltbehandler ikke saker heller, sånn at hvis du har advokat, så går ikke vi inn i tillegg, da får advokaten rydde opp. Men det er klart at i helsevesenet så er det noen områder, også i barnevernet, hvor det er snakk om tvang, og da vil vi jo ha rett på advokat, og da snakker vi om helt andre ting. Vi skriver klager, både til tjenestestedene og til fylkesmannen som er tilsynsmyndige, og vi kan bistå i søknader til norsk pasientskadeerstatning. Eller hvor skal nevne være hovedkriteriene for muligheten for å få erstatning? Ja, for skille mellom fylkesmannen og norsk pasient. Fylkesmannen ser på kvaliteten i tjenesten, og ser på hvorvidt tjenestestedet eller den enkelte har gjort en god nok jobb, og kommer med kritikk i forhold til det, men ikke noe annet. Der norsk pasientskadeerstatning er en statlig ordning, et slags forsikringsselskap for alle som yter helsetjenester i Norge, der hvis du har blitt påført en skade som følge av feilbehandling, eller at ikke du har fått en behandling, så kan du søke, men da kreves det om det kan gå mer enn 3 år. For det andre må du ha hatt, enten da hatt utgifter eller økonomisk tap på mer enn 10.000, eller blitt påført en stor skade som blir vedvarende. De sier medisinsk men over 15%, det sier de færreste, sier det så mye, men det holder ikke at du har fått et arr på magen, det må være litt mer at du har noen men over tid. Sånn at det er ikke, men da må det også være, må være en feil i behandlingen. Det er ikke sånn at hvis ikke du har blitt frisk etter en kreftoperasjon, så har du rett på erstatning, men hvis de har gjort en feil, eller ikke gitt deg den medisin du skulle ha hatt, eller de ikke har startet behandling, da kan du ha rett på erstatning. Kommer tilbake i tid. Hva mener du med tilbake i tid? Nei, jeg tenker på den, ja, men. Ja, medisinsk men. Ja. Da ser de på hvordan du hadde hatt det hvis du ikke hadde fått den skaden. Og så ser de da hvordan du har det i tiden etter at skaden skjedde. Men må den mene være over? Mer enn 6 år. Ja, men Fernando, nå skal vi være ferdig. Hva som er sykt? Dere har 20 minutter igjen. Det var halvveis. 20 minutter igjen. 20 minutter igjen. Ja. 6 år. Ja. Og så er vi veldig opptatt av å være i kontakt med brukerorganisasjoner. Tayal for eksempel. Vi har hatt mye bra samarbeid, Tayal. Det er hans skyld at jeg har vært i moskeen på Grønland noen ganger. Det vil jeg aldri invitert. Og det er på en måte noe med å treffe en annen del av Oslos befolkning. Det er noe med å få lov å fortelle de hvem de er, men også få lov å oppleve hvem de er i sitt rette miljø, og det er jeg veldig glad for at jeg har fått være med på. Vi skal fortsette å ha kontakt. Men vi er også sammen med mange andre organisasjoner. Og jeg sitter blant annet i SOHEMI, som er Helsedirektoratets rådgivende utvalg for minoritetsspørsmål. Jeg tenker at det er jo, hvis man har utfordringer som man tenker at det er viktig at kommer inn i på en måte, disse statlige organene, så bør man jo bruke de representantene som sitter for eksempel i SOHEMI, sånn som meg, sånn at vi kan bringe videre gode og viktige saker. Vi sitter også i brukerutvalg på alle sidene i Oslo og Akershus. Så der sitter vi sammen, altså der kan vi møte når vi vil sammen med brukerorganisasjonene.
Vi sitter i kvalitetsutvalget i sykehjemsetaten og brukerutvalget i velferdsetaten i Oslo kommune. Så alle de store, tunge etatene, der vi inne og kan samarbeide sammen med brukerorganisasjonene. Og også inviteres inn i brukerutvalget noen kommuner for å snakke, ikke sant? Så har vi kontakt med forbund som Norsk Handicapforbund og andre. Og det noen ganger har vi laget kurs sammen med dem, noen ganger vi bare ute og holder foredrag, eller vi diskuterer på en måte hvordan vi kan bli bedre sammen. For vi har et ganske tett samarbeid med mange. Kirkens Bymisjon og Brobyggerne, kan kanskje du si to ord om? Ja, Brobyggerne jo da igjen ressurspersoner i innvandrermiljøet, som har en større kompetanse. Bydelsmødrene har man også nå startet med i Oslo, som kompetansepersoner ute i miljøene. Litt sånn som dere i deres miljøer. Dere kjenner bedre til det norske systemet, og informerer de dere kjenner. Det kjempeviktig, og kan bringe tilbake. Og det som Anni sier, vi avhengig av å høre fra dere, fordi at jeg vet ikke hvordan det å være innvandrer i Norge. Det må dere fortelle meg. Og vi i kontakt med, altså nå skal vi snart møte, neste uke skal vi møte Kreftforeningen for å diskutere de pasientgruppene som må vente ekstra lenge på kreftbehandling, for eksempel på Radiumhospitalet, for å bringe over våre erfaringer sammen med Kreftforeningen til direktøren på sykehuset, som en klager rett og slett. Landsforeningen for pårørende i psykiatrien har vi ganske mye med, og Oslo Innvandrerråd. Og det vi særlig som for oss er det jo veldig viktig, og det stresser vi, og vi har jo vært sammen før i dag, fordi vi har hatt en konferanse om psykisk helse blant innvandrere, som et krevende tema. Det mye tabu, det mye skam knyttet til det, det mye underforbruk av psykiske helsetjenester. Og vi har prøvd i dag, før vi kom hit, å snakke litt om hva kan vi alle bidra med for at det skal bli annerledes. Hva kan ombudet gjøre? Hva må brukerorganisasjonene gjøre? Og jeg tror vel egentlig at mye av det vi var enige om mot slutten var at vi har i hvert fall nødt til å snakke om det. Vi må snakke om det hver dag, og vi må tørre å fortelle om det. Og vi som har posisjoner i samfunnet på en måte, vi må i hvert fall tørre å fortelle det. Hvis vi får en depresjon eller andre ting, så er det åpenhet tar bort stigma. Vi snakket om Bondevik som fortalte at han hadde en depressiv reaksjon når han var Statsminister. Og var det, og hvor takknemlig veldig mange mennesker var, fordi noen kunne sette ord på det selv i en sånn posisjon. Jeg tenker at man kan ikke, altså man kan ikke ta bort tabu og stigma ved å lage kommittéer og utvalg. Det vi, folket, som må prate sammen og gjøre det. Nei, kom med nøtte. Ja. Ja, det er sånn problem som har vært i, nå har jeg jobbet på asylmottak siden 1991 faktisk, like lenge som du har vært i helsevesenet. Så Jeg begynte på skolen før det. Ja, ja, jeg har aldri gått på skole. Vi har ikke sånt i Nord-Norge. Sykepleierskolen var det, ja, ja. Men greia er at vi har alltid snakket om det med psykisk helse, og jeg hadde en sånn aha-opplevelse når jeg snakket med han. Karl eller Evan. Du kjenner sikkert han som jobber eller han er psykolog og er tilknyttet til helsesenteret for tidligere. Han sa at han brukte dobbelt så lang tid på å skrive rapport og sette seg ned og på en måte få ned hva som egentlig han hadde vært vittne til når han hadde en samtale med en flyktning, kontra det å ha en samtale med en hvilken som helst annen person. Og det sier meg noe om at, fordi at det tror jeg er noe som tar knekken på veldig mange mottaksansatte, akkurat det der at de bruker så utrolig lang tid med å prate med dem, at det gjør vondt og sånn, så derfor så blir det veldig lite prat, og man prøver å unngå å treffe dem, ikke sant? Så jeg tror det er utrolig viktig at det med psykisk helse er så viktig i hele systemet, at det viktige av dere er ute og informerer på asylmottak, informerer til disse, særlig disse gruppene som har kommet nettopp til Norge, for de har mye bagasje med seg, veldig mange i hvert fall. Jo, og det er helt enig med deg, og det er den ene delen av det, ikke sant? De har mye bagasje, og de har vært gjennom ekstreme belastninger, men det gjelder jo for hele befolkningen ellers også, ikke sant? Det er mange som bor i landet, mange som har barn,
kanske barn som blir henvist i barn- og ungdomspsykiatrien fordi skolen er bekymret for et eller annet, og så er det foreldre som sier nei, mitt barn skal ikke dit, for det er ikke noe verre med mitt barn, eller vi, vår familie klarer å takle dette. Og det vi snakket om tidligere i dag, da jeg skal avslutte dette poenget, men det vi snakket om tidligere i dag er jo at det er ikke sånn at vi som på en måte har både foreldre og besteforeldre i Norge er så mye bedre på dette her. Dette er et vanskelig område for alle, men man har hatt mer åpenhet om det i dette landet enn i mange andre kulturer de senere årene, så at vi har kommet kanskje litt lenger enn en del andre. Og så får vi bruke det da, så får vi lære av hverandre og tørre å snakke om det. Det var det som var poenget. Men de kommer jo ikke så mye til oss da, men vi får være ute sånn som vi har snakket om. Ja, dere må ut. Ja, ja. Til oss. Dere må komme til oss. Må invitere oss det. Men vi kommer jo dit vi blir bedt, stort sett. Det er jo ikke vanskelig å be. Og så var vi også på en konferanse som Oslo Innvandrerråd hadde om barnevernstjenesten. Og barnevernstjenesten har jo ikke bare godt omdømme i alle, i hele innvandrerbefolkningen. Sånn at det er nyttig. Sant? Det er fint at vi er ute og kan snakke litt om hvem vi er og hvordan vi kan bidra. Og dere er flinke på å sette ord på og samle folk til å diskutere. Det tenker jeg er kjempefint. Og så er det en hel organisasjon mot offentlig diskriminering, døveforeninger. Altså vi er egentlig i kontakt med mye folk. Blinde forbundet, kan dere ikke med? Jo, blinde, har vi snakket med blindeforbundet? Vi har hatt en blind ansatt, men jeg tror kanskje ikke vi har snakket med blindeforbundet, men det er en tilfellighet, altså det kunne vi godt ha gjort. Ja, vi har mange, det er mange organisasjoner. Ja, men altså det er jo litt, tenk dere det, vi er 23 stykker. Vi er tverrfaglig sammensatt forresten, jurister og sykepleiere og sosialarbeidere og samfunnsvitere. 17 saksbehandlere, som du sa. 1,2 millioner mennesker er det som vi skal yte tjeneste til. Så at vi klarer ikke å løpe etter alle organisasjonene, men hvis organisasjonene ringer til oss, så tror jeg nesten alltid vi sier nei. Så vi kommer gjerne ut, men vi må hjelpe innimellom da. Jeg tror jeg har holdt 25 eller 30 foredrag i hvert fall i år. Og det er meg alene. Han viser at mange, mange flere. Så vi møter mange. Vi har ikke noe å gjøre på kvelden i helgene, så da... Nei, jeg vil i hvert fall gjøre det. Jeg reiser ut. Og så synes jeg det er så trist å være alene om vi gjør det sånn. Ja, ja, ja. Og så har vi mange andre samarbeidspartnere, og kanskje særlig interessant er jo helsesenter for papirløse som du kan... Ja, jeg tenkte vi kunne nevne et par sånne saker. Det er mange forskjellige saker hos oss, men jeg tenkte vi skulle ta i forhold til dette som dere... Dere representerer denne gruppa også. Vi har to saker, vi har mange, flere saker derfra. Vi har samarbeidet med Helsesenter for papirløse. Dette var dere inne på i stad, dette med den retten til øyeblikkelig hjelp. Og da også denne retten til å få helsehjelp som ikke kan vente uten at det er fare for helse, alvorlig skade eller store smerter. Og i tillegg dette med at barn da alltid har rett til helsetjenester, og gravide har rett til helsetjenester. Og det ene er en som har gått til legen, fått undersøkelsen og fått en resept på antibiotika. Den har fått nødvendig helsehjelp, men den står med en resept. Hva skal jeg gjøre med den? Jeg har ikke penger til å løse ut den resepten. Det er noe vi da har bedt fylkesmannen vurdere, er det tilstrekkelig? For det var det alle andre, hvis jeg hadde gått dit, hadde jeg også bare fått en resept. Det er sånne ting som vi tar. Har du fått lov å komme inn til legen i det hele tatt? Vi har hatt noen sånne saker, og få en undersøkelse. Vi har en sak på en helsestasjon, som da ikke får lov å komme inn og få en gynekologisk undersøkelse. Og det er noe som vi bruker da bistår, for å hjelpe i systemet, innfrir de rettighetene etter det lovverket vi har. Og det er det samme som vi gjør for alle andre som tar kontakt med oss. En annen sak er... En som ikke fikk smittevernhjelp, og de har jo også lov rett til helsehjelp, og en som ble nekta da å få hepatittvaksine og hepatittbehandling. Og er det lov, og det er sånn vi jobber. Vi går ikke da inn og sier til helseinstitusjonen at dette må dere gi. Vi sier det, vi ber om en begrunnelse for hvorfor ikke det er gitt. Får en tilbakemelding, og så sender vi det til fylkesmannen og ber fylkesmannen om en vurdering. Og det gjør vi akkurat det samme hvis min mor da ikke hadde fått, jeg hadde gjort det selv, men hvis det hadde vært noen som da ikke jobbet hos ombudet. Hvis din mor bor i Norge, har søkt om sykehjem, så sier ikke vi at hun skal ha sykehjem, men vi spør hvorfor har dere ikke gitt det, må ha en begrunnelse for dette, og kan fortelle hvordan man skal gå og klage. Så det er litt sånn vi jobber. Også da i samarbeid med Helsesenter for papirløse, for vi er avhengig av hjelp fra de stedene hvor de er. Og de trenger oss. Ja.
Men vi snakker med alle. Vi snakker med tjenestestedene ganske jævnlig. Vi snakker med politikere både på Stortinget og i kommunen. Og i fylket, i Akershus fylke. Tilsynsmyndighetene, fylkesmann og fylkeslegen er viktige folk å ha kontakt med. Papirløse er ikke rett til fastlege. Hvordan kan de tilbys noen helsetjeneste? Kan vi vente med det til vi kommer til en litt senere forberedt, så skal vi ta det, så da sier vi noe om rettighetene, så kan vi gå gjennom det. Er det ok? Og så er vi heldige da. Vi var, Oddvar og jeg var samlet på Radio Latinamerika, og da kom Fernando gående forbi. Og da tenkte vi, ja, en ny. Og så skulle han hit, og så fikk vi komme hit. Og det er litt sånn vi jobber. Det er litt tilfeldigheter også, ikke sant? Man er heldig å treffe på noen som synes at vi kan få lov å være med et sted, og da sier vi ja takk. Og så reiser vi ut. Så det er... Men dere i Sør-Trøndelag, dere må snakke med ombud i Sør-Trøndelag. Ja, ja, ja. Det ikke noe på. Vi gjør det. Ja, det bra. Så vi holder foredrag, så skriver vi høringsuttalelser, da det nytt lovverk. Vi skriver årsmelding. Og vi har kontakt med media. Det var noen som etterspurte det. Og vi har kontakt med media. Og så er det et spørsmål. Ja, hvor mye husker man av det, liksom? Og hva slags kontakt? Det har over tid vært litt sånn at når media ville snakke med pasientombudene, så skulle det være de store, dramatiske katastrofene. Altså, tragedier og veldig fokus på feilbehandling. Og vi tenker at det kanskje ikke er så klokt. Altså, det handler noe med hele grunnleggende tillit til helsetjenesten. Vi synes det er viktig at det som ikke går så bra er synlig, og at det er åpenhet. Men kanskje ikke det der sosialpornografiske tilsnittet som har vært på en del enkeltsaker i media. Vi har ikke lyst til å understøtte det. Så vi ønsker å få lov å gå ut når man på et bredere felt tenker at her har vi en større utfordring som gjelder flere mennesker. Det er viktig for oss. Oui. Og så har vi kort om pasient- og brukerombudene i landet. Vi har jevnlige møter. Vi skriver en felles årsmelding hvert år. Den ligger på Helse Norge den også, hvis dere har lyst til å se den. Vi skriver høringsuttalelser sammen. Og så har vi felles fokusområder, det er noe nytt. Hele landet tenker at nå skal vi jobbe med, ikke alle skal ikke gjøre det samme, men alle skal liksom ha et felles fokus. Og i 2016 og 2017 så er det migrasjonshelse som vi har som et felles fokus, alle sammen. Og da er selvfølgelig denne nasjonale strategien om innvandreres helse veldig viktig for oss. Og det er jeg sikker på at dere kjenner godt til den også. Den sier jo noe om hvilke fokus man skal ha i denne perioden. Og så blir det jo spennende å se hva man kommer til å gjøre i fortsettelsen. Og det den fokuserer på er jo litt av de tingene som vi snakket om for det løpet vi var på fredag også. Det der med litt sånn kulturrelativ kompetanse når man møter folk. Man må skjønne litt hvordan man tenker rundt helse, hvordan man tenker rundt å forklare symptomer, hvordan man tenker rundt symptomer, når man skal snakke med folk fra en annen kultur enn seg selv. Jeg sier ikke så mye mer om det, for vi har ikke så mye sånn god tid, altså. Men dette er litt rettigheter, så det kan være du som er... Ja. Litt også. Og dette gjelder jo, altså alle har, det kjenner du til, alle har rett og blikk med hjelp. Oi, der får du kamera, nå er jeg sikkert dritt på det. Så er det, dere vet jo at barn har rett til all type helsehjelp. Men så er det det, hvordan skal vi få ut denne informasjonen? For det er jo mange, mange grunner til at man ikke kontakter helsetjenesten. Det kan være da at man ikke vet at man har tilbudet. Det kan være at man er redd for at de rapporterer til politiet hvor du er og når du kommer. Det kan være også da taushetsplikt om en del andre ting som man ønsker bevart. Hvis man har spørsmål rundt dette, så anbefaler vi da å kontakte dere. Dere kan kontakte oss. Det sa vi ikke i sted, men alle, når folk kontakter oss, så kan man velge å være anonyme. Man bør ikke engang fortelle hvem man er eller hvor man hører til. Men ellers er det de andre rettighetene kjenner dere til. Hvis dere opplever at de ikke blir etterfulgt, da vil vi som ombudstjeneste gjerne ha informasjon om det. For da kan vi gå inn og be fylkesmannen vurdere om vedkommende har fått innfridd sine rettigheter. Og det hjelper, det gjelder like mye de som da ikke har et lovlig opphold i Norge som alle andre. Kort spørsmål, for vi har litt liten. Ja, jeg tenkte bare jeg skulle opplyse om noe, men det er jo kanskje ikke vet det. Altså, på asylmottak da, så er all psykisk psykologhjelp og reise og egenandel på psykolog er dekt hvis de har en henvisning fra leger. Sånn at hvis det er noen for eksempel papirløse som ber om det, så er det veldig viktig å få dem til å komme for eksempel til oss, sånn at vi kan prøve å få dem inn i mottak, og så kan komme både
Det er ikke alle som vil inn i mottak, men det er jo... Nei, men det er noen som vil, hvis de har det, hvis de vet at de får det tilbudet. For at det er veldig viktig å vite, det er ikke alle som vet det. Heller ikke på mottak, faktisk. Nei, men det er fint. Så kan man få en visning, og så kan man begynne hos psykolog og gå ut av mottak. Ja. Ja. Valg uten lovlig opphold, ikke rett til sikkertransport. Nei. Blir man sikk om natta, og de vet at mest alle mottakene er langt fra sentrum, og om natta det er ingen buss som kjører dit. Og de vet godt at de som bor i mottaket er ikke råd til å bestille drosje. Det er noe paradoksalt mellom alle barna er like rettigheter, og barn ikke lovlig opphold i Norge er ikke rett til sikkertransport. Jo, det synes jeg er en pussighet, og det er kanskje noe som vi har, vi kan ikke huske at vi har hatt noen saker på det, men vi har lov til å ta opp saker på eget initiativ, så dette er egentlig en problemstil. Jeg må innrømme at jeg har ikke tenkt nok på det, men det skal vi ta tilbake på kontoret og diskutere og se om vi kan gjøre noe, ikke at vi kan forandre på det, men at vi kan henvende oss til helsedirektoratet eller vondt og spørre hvordan vi har tenkt. Og hver gang dere hører om en enkelt historie, så be dem bare sende en e-post og fortelle oss om akkurat hva som har skjedd. Dere behøver ikke si hvem de er, men si gjerne at det skjedde på det og det asylmottaket. Det og det var symptomene, vi kom oss ikke til lege, for det er enkelt historie vi gjør. Jeg vet det var noen som satt, jeg lurer på de satt i kirkeasyl i type Fredrikstad eller et eller annet sted. Jeg tror de satt i Østfold i hvert fall, og så var det noen som hadde fylt seg å gi dem behandling i psykisk helsevern for barn og unge her i Oslo. Men da hadde kommunen valgt å betale for dem, altså utenom, fordi de var så viktige for dem at de skulle komme og få dem helsehjelp. Så det er jo noen gode historier. Hva med hjelpemidler og sånn, har du, er dere inne i det også? Nei, hjelpemiddelsentralen er på en måte ikke vårt beste. Og vi er tannlege også. Tannlege er litt sånn offentlig tannlegehelsetjeneste, har vi bestemt oss for at der går vi inn og hjelper folk litt. Tannlegehelsetjeneste er et barn. Men ikke rent privat. En ting til, og ikke rett til behandling i utlandet. Nei. Hvis man kommer til Norge med god helse, og så blir syk av i Norge etter 2 eller 3 år gjennom asylsignalprosessen, og den behandlingen er ikke i Norge. Hva skal skje da? Vi skal la barnet dø fordi han er ikke i Norge. Det er et spørsmål. Ja, det er et spørsmål. Et spørsmål til norske politikere. Ja, det er jo det. Og det må jo synliggjøres på en måte når sakene kommer, og vi vil antageligvis forsøke oss på den saken mye mer. Hadde vi kontaktet oss, så hadde vi da spurt helsemyndighetene, er det stemmer det? Er det sånn dere vil at det skal være? Skal dette barnet ikke få den samme hjelpen som min sønn? Så konkret må vi være. Men det har ikke blitt satt på spissen, og det skyldes nok at det er ekstremt sjelden at det er utenlandsbehandling i det hele tatt, som skyldes at vi ikke har behandling i Norge. Altså de som velger å gå til behandling i utlandet er enten litt mer sånn kosmetiske ting som man velger å gjøre, men ikke som, som man ikke får rett til nødvendig helsehjelp av. Eller av andre grunner at det er kortere ventetid, eller... Men det er veldig sjelden at noen får rett i utenlandsbehandling fordi vi ikke har tilbud i Norge. Jeg snakker om barn som kommer i Norge med, i god helse. Men det kan hende at barn er født i Norge under den segnende prosessen. Og dere oppdager at barna er syk, og den sykdommen kan behandles kun i utlandet. Skal la barna dø? Ja, det. Og derfor må jeg si at det er veldig få tilfeller av da norske, eller med lovlig opphold, som blir sendt ut av landet. Det er behandlinger man kan få i utlandet som man velger å ta selv og betale selv, men det er fordi norske myndigheter ikke har prioriteten, men det er veldig få, veldig, veldig få, som har rett til behandling i utlandet fordi vi ikke sitter med oss. Og vi har ikke hatt noen sånn sak. Nå må jeg bare si dere det, at han er veldig streng, og jeg har 1 minutt igjen, og vi har 4 foreldre igjen. Hva gjør vi da? Ja, det er ikke noe. Men vi tar med poenget ditt, vi tar med poenget, selvfølgelig. Tolk er viktig. Og det som oppstår oftere blant innvandrerbefolkning enn blant andre, er bekymringer for taushetsplikten. Vi har ikke samme tilliten til at helsepersonell overholder sin taushetsplikt. Det er en utfordring, og de har heller ikke samme
tilliten til at tolker overholder taushetsplikten. Når vi har noen saker på tolker som snakker med andre i miljøet, sånn at historiene kommer ut, og det er veldig uheldig. Så vi er veldig opptatt av at man må bruke profesjonell tolk, at man bør unngå å bruke pårørende. Det er veldig viktig. Og nå er det ikke lov å bruke barn. Det er også veldig viktig. Nå er det på tide. Det var på tide. Ja, det må være et vanvittig godt spørsmål, for jeg har... Sist torsdag, tirsdag, så hadde jeg en sak... jeg har holdt et innlegg for Nonemi, og da nevnte jeg det at jeg vil ha en tolk med, som har vandelsattest. Ja. Hva sa de? jeg håper den gikk inn og oppi her, og at de skal jobbe med den. Ja. Ja, det kan jeg også bruke det for meg. Ja. Kort. Får vi 3 minutter? Yeah, så ja, så godt. Men det snakker jo så mye. Pasientrollen, den opptar oss en del. Og det er litt som Oddvar sa i stad. Det har gått fra å være sånn at pasienten går inn til doktoren, setter seg ned og forteller at jeg har det sånn, og så sier du, ja, men da gjør vi sånn. Og så sier jeg tusen takk, og så går jeg ut igjen. Men sånn er det ikke lenger. For det første er det masse rettigheter som styrer allerede før jeg kommer inn på kontoret ditt. Skal jeg gå til deg, eller skal jeg gå til deg? Kanskje jeg skulle gå til deg? Nei. Nei, det tror jeg helt rett. Det har ikke livet mitt. Nei, men hvem skal du gå til? Hvem er det? Er det noen som har, gjort de operasjonene før? Gikk det gærent, eller gikk det bra? Er det lang ventetid hos deg, eller er det kort ventetid hos deg? Hva har jeg rett til? Kunne jeg få behandlingen i utlandet, eller må jeg ha den her? Ikke sant? Det er masse rettigheter etter hvert. Vi kan lese kvalitetsindikatorer på Helse Norge som sier noe om alt. Det stiller stadig større krav til pasienten. Det er krevende å være pasient. Så når man snakker om pasientens helsetjeneste, med masse pasientrettigheter som utelukkende gode, som pasientombud, så sier vi bare et lite varsku. Vi må passe på så ikke pasienten får ansvar for helsehjelpen. For det er helsevesenet som har ansvar for pasienten, nei, for helsehjelpen, men det må skje i bedre samarbeid med pasienten enn det de gjorde tidligere. Og vi er også bekymret for om informasjonen om alle disse rettighetene kommer veldig ulikt ut i befolkningen. Slik at når vi har lagd alle disse pasientrettighetene, så har jo målet vært at det skal være lik tilgang på tjenester. At alle skal få tjenester av like god kvalitet. Og så ser vi at det er ikke sant. Når Riksrevisjonen gjør revisjoner av hvordan vi bruker disse her, og uten tjeneste så er det de med mye penger og høy utdanning som bruker pasientrettighetene og som kommer raskere til gode helsetjenester. Det er bekymringsfullt. Og det man snakker om er jo, i forhold til det med likeverdige helsetjenester, er begrepet health literacy, som dere kanskje har hørt. Og det handler om hvordan, altså hvor mye kunnskap har vi til å benytte oss av alle våre rettigheter og alle muligheter for å sikre at vi får god helsehjelp. Og det er et viktig spørsmål, og det kunne vi diskutert en hel dag, det er helt overbevist av. Det skal vi ikke gjøre, for nå skal vi avslutte med et siste bilde som jeg tenkte kanskje du skulle få lov. Du fant fram bildet, jeg synes egentlig det er innmatt godt. Du så jo bildet i stedet om de skulle plukke epler. Mm. Hvis du tar bildet fram, så er det sånn, her er det sånn, hvis alle kan komme litt inn til helsetjenesten, alle kan gå til mammografi. Men alle gjør det ikke. Så kanskje noen må ha litt bedre informasjon, og må kanskje må føles litt mer på veien, så får vi det likt. Men så er det som du sa, når det gjelder da å velge helsetjenester, så må man ha så mye kunnskap i dag, at de som kunne mye fra før, de kommer enda høyere opp. Og de aller svakeste, de kommer bare enda lenger ned. Er du da en innvandrer uten lovlig opphold i Norge, med en psykisk lidelse og kanskje en rusproblematikk i tillegg, så er du helt her nede. Folk gidder nesten ikke å snakke med deg. Og det er viktig, og da, det er det vi ønsker som ombud, det er å plukke bort noen av de kassene derfra, og hjelpe sånn at alle kommer opp. Helst ville vi tatt bort gjerdet, så ikke det var noe gjerdet. Åh, det var vakkert sagt. Rive gjerdet!